I denne videoen skal vi vise deg hvordan du kan lime skiferflis på en støpt terrasse steg for steg. Sånn kan du raskt og enkelt forvandle betongplata til et lekkert uterom, som i tillegg er sklissikkert og som holder seg like fint uten vedlikehold i all fremtid. Hei, jeg er Per Kjetil fra Minera Skifer, og du ser på Skiferskolen. Det første du gjør når du skal lime flis på en støpt plate, er å velge ønsket skiferformat og beregne mengde. Mål opp arealet som skal dekkes, og legg på ca. 5% ekstra for å ta høyde for avkapp i forbindelse med tilpassingen av lengdene. Flis leveres i ulike format, og hvor det som kalles fallende lengder er det vanligste. Fallende lengder betyr rett og slett bare at hver flis har ulik lengde. Det gir et vakkert, flytende og kontinuerlig visuelt uttrykk. Bestem deg for ønsket bredde og tykkelse. Mest brukte bredder er standardbreddene 20, 30 og 40 cm, og mest brukte tykkelse er mellom 1 og 2 cm. Når du har målt, bestemt deg for format, bestilt og fått flisene levert hjem, er det tid for å klargjøre selve betongplata. Fjern støv, skitt og løse partikler. Påfør en primer for å sikre god heft. La det tørke en times tid, pass på at du sjekker primerprodusentens tørketid. Nå når du har klargjort selve underlaget, er du klar til å tilpasse og lime skiferen. Da begynner du med å blande lim. Bruk et skiferlim og bland ut etter produsentens anvisning. Skaff deg en oversikt over lengdene du har tilgjengelig. Målet er å oppnå en spredning i fugene, samt utnytte materialet best mulig. Husk å beregne plass til fugene når du skal tilpasse lengdene. Legg ut første rad fortløpende. Siste skiferflis må du tilpasse lengda på. Et godt tips for finest mulig resultat samt best mulig utnyttelse av skiferen, velg alltid å kappe ønsket lengde fra en flis som er tilstrekkelig lang til at selve avkappet kan benyttes som første flis på neste rad. I praksis vil det bety at avkappet bør være minimum 40 cm. Lys opptaksskifer deler du enkelt på lengda ved å følge samme prinsipp for hvordan du deler en glassplate. Mål opp lengdene og riss et 1-2 mm djupt spor med rissenål eller lignende. Legg rissenåla rett under rissesporet, legg press på hver ski og press med kroppsvekt til plata deler seg. Og så anbefaler derfor at du ikke bruker vinkelsliper. Du får et mye penere resultat uten, og ikke minst du slipper støv og støy. Da kan første rad limes, og så anbefaler at du dobbeltlimer. Det vil si at du påfører lim både på underlaget og baksiden på skiferen for å sikre 100% limdekning. Det er viktig for å unngå eventuelle luftlommer som siden kan komme til å fylles med vann og gi frostspreng. Påfør lim på betongplata i minimum samme bredde som flisene. Påfør lim på baksiden av flisa og jobb limet godt inn. Pass på at du oppnår en kompakt forbindelse mellom skifer og underlag ved å bevege flisa litt. Det er viktig å tørke av limsøl fortløpende. Det sparer deg for mye arbeid. Påfør lim på plata og begynn med avkappet fra forrige rad. Legg fortløpende, men pass på at du oppnår en spredning i fugene. Unngå at vertikale fuger møter hverandre. Det bør være minimum 10 cm avstand mellom to vertikale fuger, og for øvrig at de spres tilfeldig for et penest mulig resultat. Oss anbefaler en fugeavstand på minimum 10-12 mm. Et godt tips er å benytte flisekryss eller andre avstandsmarkører som du kan skyve flisa imot. Så skal alt herde i minimum 1 døgn. Det finnes også hurtigherdende limtyper. Sjekk alltid bruksanvisninger fra den aktuelle limleverandøren. Nå som skiferen er på plass og limet har herdet, er det tid for fuging. Bruk en grov fugemasse, type skiferfug, eller murmørtel som blandes til riktig konsistens. Det vil si forholdsvis fuktig, altså våtfuging. Fyll fugene godt og tørk av fortløpende. La det stå og tørke i noen minutter og vask over på nytt. Ta gjerne en tredje runde så du er sikker på at det ikke ligger igjen fugeslør på skiferen. Når fugingen er gjennomført, gjenstår kun siste finish. Sluttrengjøring og eventuelt impregnering. For et finest mulig resultat er det viktig å vaske godt med rent vann og skurekost. En av skiferens mange gode egenskaper er jo at den er selvrensende med litt hjelp fra vær, vind og tid. Skiferen puster. Dersom området vil bli eksponert for en del søl, som for eksempel fra en grill eller lignende, anbefaler vi at du impregnerer det området.
Den vil da få et skjold mot alle typer flekker, som for eksempel fett og rødvin. Væske vil legge seg som perler på overflata og er dermed enkel å tørke bort. Vi anbefaler å bruke en usynlig impregnering. Vær obs på at det finnes produkter på markedet som har en fargeforsterkende effekt, som dermed endrer skiferens naturlige uttrykk. I vår video om impregnering av skifer viser oss det prosessen steg for steg. Link finner du i beskrivelsen under. Så enkelt limer du altså skiferflis på en støpt terrasseplate. Ønsker du en skriftlig monteringsveiledning av dette, så finner du link til den i beskrivelsen under. Takk for at du så på Minera Skiferskolen. Abonner gjerne på kanalen vår for flere gjør det selv videoer, tips, triks og bruksmuligheter.